Seremonien over. Kista på vei ut og utenfor Westminster Abbey. Der kollega Espen Aas, hva det som møter begravelsesfølget når de kommer ut nå? Her nede nå foran Westminster Abbey så står det da en rekke representanter fra den kongelige brittiske marine. De står klar da med vognen som skal bære kisten her fra Westminster Abbey og opp I det nordvestlige hjørnet av Hyde Park. Så det en litt lengre strekning enn kisten ble fraktet tidligere I dag. Og her ser vi nå kisten. Som drapert I det kongelige flagget bæres ut av Westminster Abbey. Videre nedover I gatene nå står det en rekke soldater og gjør honnør til monarken som de har tjent gjennom mange, mange år. Dette jo en seremoni som blitt øvd på en rekke ganger. Kisten til dronningen ble også laget klar, som dere sikkert har vært inne på I sendingen, for mer enn 30 år siden. Og dette har vært en hendelse som han har vært forberedt på I lang, lang tid. Men sjelden har jo, som vi vet, en monark sittet så lenge som det dronning Elisabeth har. Hun helt enestående I historien I så måte. Og nå ser vi altså kirken forlate Westminster Abbey for aller, aller siste gang og skal bæres bort til vognen. Som inne I kirken så det stillhet som preger denne delen av seremonien også. Folk står med bøyd hode I respekt for dronning Elisabeth den andre. Så fort kisten fraktes herfra og litt nordover I London så vil også Westminster Abbey sakte men sikkert tømmes for de fremmøtte gjestene som en etter en skal fraktes bort og først når den siste gjesten har forlatt Westminster Abbey så vil også området rundt her bli åpnet både for publikummere og alle verdens medier som har vært her I hele dag men inntil da så må alle forholde seg her. Og her ser vi nå at kisten fremme den nesten 250 kilos tunge kisten. Vi har vært med på Espen en verdig og minnerik stund I Westminster Abbey. Det var en stund som har vært nøye planlagt. Hva vil du trekke fram? Det jo noe med hvor finstemt hele denne seremonien har vært. Det jo en seremoni med helt klart svært religiøse overtoner, men dette har jo vært en seremoni som dronningen selv også var tungt involvert I planleggingen av. Hun hadde klare meninger om hvordan dette skulle være, også hvem som skulle være her, inkludert hennes nærmeste venner. Og selv om den kanskje trakk noe mer ut I tid enn det som opprinnelig var planlagt, så var det jo en flott, flott verdighet ved det hele, ikke minst under de to minuttene med stillhet. Da ser vi også at kisten plassert på vognen, og det gjøres klart for at den skal fraktes I retning Buckingham Palace og Hyde Park. Wellington Arch heter altså denne buen som den skal fraktes opp til før den igjen skal fraktes videre til Windsor Castle.
kista med dronning Elisabeth på vei fra Westminster Abbey og skal nå mot Wellington Arch. Som så mange ganger I dag så har vi hørt et helt stille London og begravelsesseremonien inne I Westminster Abbey ble også avsluttet med 2 minutter stillhet som gjaldt for hele Storbritannia. Der sto hele nasjonen stille, og det var jo I den store katedralen en bevegende stillhet. Og det var avløst, eller det kom et hornsignalet The Last Post, som et hornsignal som brukt I minnestunder og minnedager for fallene under krigen. Nå ble det spilt for dronning Elisabeth. Nøye uttenkt og veldig høytidelig, som gikk over I revelje og I nasjonalsangen. Så var det en høytidsstund I kyrkja, og vi så ikke bilder fra hele Storbritannia, men det, landet stod nok stille. Og det var en høytidsstund som også var en viss grad personlig ut fra dronningas liv og virke, Inger Merete Hobbelstad. Absolutt, og dronningen var jo personlig svært religiøs. I den grad at hun kunne falle på kne og folde hendene og be for venner som var som hadde det vanskelig. Altså hun foretrakk ofte å hjelpe folk på den måten fremfor å kanskje blande seg livet deres eller legge for sterke føringer på dem. Hun rett og slett ba guden hun trodde på om å passe på dem. Dette jo også med på å forklare hvorfor det aldri var aktuelt for henne å abdisere, selv da hun ble svært gammel og fikk dårlig helse. Fordi for dronning Elisabeth, så dette løftet om å være Englands monark og overhodet for samveldet, det var rett og slett et løfte som hun hadde gitt sin Gud, og det var utenkelig for henne å bryte. Noe man annet kan jo, man jo kan merke seg ved denne seremonien, nå har det jo blitt nevnt at dette en enorm mediebegivenhet. Det millioner på millioner av mennesker som ser på, men allikevel så merker du at dette en seremoni som ikke først og fremst laget for tv-seerne, den ikke laget for å tekke oss. Den laget for å respektere tradisjonen, og for da de hensynene til representasjon og til symbolisme som det forventes at monarkiet gjør. Og det kunne vi jo blant annet se I en av hymnene som ble fremført her. Altså dette var jo, her fikk vi jo ta del I den britiske religiøse hymnetradisjonen I all dens prakt. Og den salmen som heter My Soul, There is a Country ble jo skrevet av valiseren Henry Vaughan på 1600-tallet. Så der ser du igjen dette nikket til andre deler av øyriket enn der vi rent faktisk befinner oss. Men hvis vi skal ta for oss musikken som vi har vært vitne til, så var det også nikk til andre deler av dronningas liv. Ja, og det så vi jo også at det, det ble spilt musikk som først ble fremført under hennes egen kroningsseremoni, som slik sett dannet en ramme rundt dronningens liv på tronen. Nå ser vi jo at igjen går de næraste I prosesjon bak båra. Tredje prosesjon de går I. Det de 4 barna henne som går der. Det kong Charles den tredje, Princess Anne, som har titlen The Princess Royal. Det hertugen av York, og det jarlen av Wessex, Prince Andrew og Prince Edward. Vi får sikkert bilder av dem igjen, men bak de 4 barna til dronningen så går 3 barnebarn. Prinsen av Wales, William, hertugen av Sussex, Harry, og Peter Phillips, som den eldste barnebarnet, son til prinsess Anne. Og så går også svigersønnen Tim Lawrence, ektemann til prinsess Anne, hertugen av Gloucester, som fetteren til dronning Elisabeth, og jarlen av Snowdon, som var dronning Margrethes, nei, unnskyld, prinsesse Margarets son, går også I prosesjon. Og så hører vi klokken. Big Ben slår 1 gang I minuttet og skal gjøre det frem til prosesjonen kommer frem til Wellington Arch.
Det er også 183 hverdagshelter som invitert til å gå i denne prosesjonen. Det helsearbeidere som bedt om å være med. Helsearbeidere som utmerker seg som særdeles viktige for et Storbritannia som ble hardt rammet under koronakrisa. De spesielt med på dette her. I tillegg til ridende politi fra Kanada. Og fra Nord-Irland og fra det britiske forsvaret. Dette er jo et av flere nikte, også den nyere historien, selv om dette selvfølgelig er en seremoni som først og fremst er opptatt av å skue flere hundre år bakover i tid. Men man kunne jo også merke seg at erkebiskopen av Canterbury avsluttet sin tale med ordene «We will meet again». Det var jo ordene dronning Elizabeth selv brukte da hun holdt en tale til nasjonen etter koronanedstengningene i 2020. Da snakket hun om noe som var viktig for henne, nettopp at hele det britiske folket, når man sto overfor motstand, man skulle holde ut, være stoisk, ha troen og tenke at en dag kommer vi til å møtes igjen. I denne sammenhengen så får du da også en religiøs betydning, og man kan tenke seg hvem er det som de som da deler denne tronen med dronningen. Hvem er det man tror at hun kommer nå til å møte igjen? Det er mange som har bemerket at de nå tenker at hun er gjenforent med prins Philip. Og mens denne prosesjonen går gjennom gatene, så er det jo stille i London. Selv om det er fryktelig mye folk samlet i hovedstaden i dag, så er det høytid. Sånn som vi også så onsdag, da det var prosesjon mot Westminster Hall. Gravferden har jo vært viktig, og et viktig poeng med gravferden har vært at det skulle være tilgjengelig for folk, at folk skulle kunne delta, og dette er jo en del av det, at en går gjennom London, og at folket får se prosesjonen. Det ble nevnt at dronningen hadde satt sitt personlige preg på seremonien og på det som skulle skje. Og noe av det siste vi hørte var jo, som ble nevnt, hennes personlige sekkepipespiller, Paul Burns, som fremførte den tradisjonelle Sleep, Dearie Sleep. Dette er en svært spesiell stilling som har eksistert siden 1843. Det var dronning Victoria som innstiftet den, og major Burns er nummer 17 som har denne stillingen, som innebærer å være monarkens personlige sekkepipespiller, spille når det er ønsket, og også fremføre en melodi hver morgen når monarken spiser frokost. Så han har stått utenfor hennes vindu ved Buckingham Palace og spilt sekkepipe for henne hver morgen de siste årene. Ser folkene som har møtt opp langs ruta, har stått opp overnatta i London for å få en plass og ta del i det historiske som vi må kunne understreke at dagen i dag er. Få har vel vært med og kommet så nært på og sett det som har skjedd så langt i dag og det som skal skje videre i dag. Her ser vi jo da også kronjuvelene som hviler oppå dronningens kiste. Vi har vært inne på at det er The State Imperial Crown, som da er prydet med nesten 3000 diamanter. Den har en safir som skal ha tilhørt Edvard Bekjenneren, denne kongen som måtte da overlate kronen til William Erobreren for nær 1000 år siden. Edvard Bekjenneren var jo en svært from konge som rett og slett ble kanonisert. Han ble gjort til helgen etter sin død. Og denne safiren, dette er vanskelig å vite sikkert når det er så gammelt, men den skal altså ha tilhørt ham. Og det er den som da finnes i toppen av denne kronen. Foran på kronen så ser vi det som er kjent som den sorte prinsens rubin. Den sorte prinsen er en slags sagnomsust skikkelse i britisk royal historie, for han var rett og slett tronarvingen som aldri ble konge.
Han døde under 100-årskrigen på slagmarken I Frankrike, og det var hans bror som ble kong Richard den andre etter ham. Og det sies at hans da slektning, kong Henrik den femte, hadde denne rubinen med seg under slaget ved Agincourt I 1415. Dette da det berømte slaget som omgitt av legender og myter I britisk historie, hvor en liten britisk hær overvant en fransk overmakt ved hjelp av langbuene sin. Og blomsterkransen på kista ikke en hvit sørgekrans som en kanskje mest vanlig I en graf her, men fargerike blomster og også I denne graf et personlig kort ved den kransen som vi så I prinsesse Dianas grafer og som vi også så da prins Philip ble gravlagt I fjor. Og du, Inger Merete, mente å kjenne igjen kong Charles I handskrift? Ja, jeg synes det så ut som hans signatur og en kjærlig hilsen på dette kortet. Det jo ikke uvanlig at de kongelige lar slike personlige hilsener følge sine nære slektinger til graven. Da dronningmoren døde og ble gravlagt I 2002, som vel var den forrige store kongelige begravelsen, så bar kisten et kort der det sto «In loving memory, Lilibet». Det var da også et barn som sendte med foreldrene den siste hilsen til det siste hvilestedet. Og nå ser vi 20 år senere at det samme skjer igjen. Og fanene blir senka når monarkens kiste går forbi, som respekt, et tegn på respekt for monarken som gått bort. Thank you.
Her ser vi medlemmer av kongefamilien, nære familiemedlemmer som har mistet en mor, en bestemor, og så vi også oldebarna fulgte i bil her. Når det så stort arrangement, så mange som vil delta i sorga, hvor stort rom det for den private? Det vel ikke denne dagen den private sorga får på en måte sitt rom. Og familien har jo hatt usedvanlig hektisk siden dronning Elisabeth gikk bort. Men det vel stunder der de skjermet. Det har gått ut oppfordring til pressa og til de som produserer TV-bilder om at de ikke viser bilder av at familien synlig berørt. Og de hensynene kan vi jo notere oss i dag er tatt. Hvis noen trenger en stund for seg selv, så får en det. Men det her jo en påkjenning å stå i full offentlighet og på en måte være i den offentlige rollen på en dag der du skal ta farvel med mor og bestemor og tante og nær venn. Så det påkjenning for de mennesker som går bak kista. Men dette de vant til gjennom lange liv som kongelige, at dette her også en del av den pakka. Men vi har heller nesten ikke sett bilder av kongelige fra Europa. Nei, de kom nok inn i Westminster Abbey mens det lå bilder av andre hendinger. Men de satt rett overfor den britiske kongefamilien inne i kyrkja og var sånn sett tettest på kista. Så vi så de sitte samlet i kyrkja, og nå reiser jo de europeiske kongelige rett til Windsor for å delta i neste seremoni der, altså begravelsesgudstjeneste i Windsor. Representantene fra Norge selvfølgelig kong Harald og dronning Sonja. Hva skal de være med på i løpet av dagen? De skal være med på gravferdsgudstjenester i St. George's kapell i Windsor, som en mer intim avskjedsgudstjeneste. Og så det en mottakelse på Windsor for kongelige gjester og familien etter den gudstjenesten. Og før den aller næreste familien igjen skal ha en gudstjeneste som det aller siste farvel. Det jo noe med monarkiet og det britiske monarkiet som får en til å se langt bakover i tid. Hvis man tenker på hvordan vi ofte snakker om fortiden, vi kan snakke om hva skjedde på 70-tallet og på 60-tallet, men her det sedvane å se mange hundre og til dels tusen år bakover i tid. Og når vi så dette med de europeiske kongelige som satt der overfor de britiske kongelige i denne veldig historisk betydningsfulle ladede seremonien, så det også fordi Westminster Abbey rett og slett bygget for å være en kongelig seremoniell kirke. Den har jo vært brukt i kroninger, som nevnt, av alle monarker i England siden Vilhelm Erobreren i 1066. Men det var Edvard Bekjenneren som bygget opp denne kirken oppå en gammel kirke på rundt 1040-tallet. Og den karakterisert ved at det et veldig stort rom mellom det høye alteret og koret, fordi det rett og slett laget for at store seremonier skal kunne skje der, og at betydningsfulle gjester skal kunne samles der og ha god utsikt til det som skjer. Og det det altså de kongelige har gjort. Det der de har samlet seg i 100 år etter 100 år og frem til dagens seremoni. Det kan nevnes at dagens bygning som da prosesjonen har forlatt bygget på 1200-tallet. Den stammer fra Henrik den tredjes regjeringstid. Og der det altså 13 konger, 4 regjerende dronninger og 13 andre dronninger som gravlagt i Westminster Abbey. Deriblant Elisabeth den første, Maria Stuart og James den første. Siste monark som ble gravlagt i Westminster Abbey var hanoveranerkongen George den andre i 1760.
det er etter dette at de kongelige har blitt begravet i Windsor, rett og slett for å ha større plass og større luft rundt gravstedene til de nyere monarkene. Og den ruta de nå går mot Wellington Arch, hva kan dere si om den? Det du ser at vi nå går oppover statsgatene, hvis du vil, i London, opp mot Buckingham Palace, som har vært selve symbolet på dronning og kongeverdigheten. Og de bildene vi ser nå av akkurat denne ruten, av akkurat disse gatene, jo der man har sett både dronningen selv og så mange andre. Kongelige ferdes før henne. Du hører også med til historien at selve dette veldig offentlige rundt så mange slike seremonier av relativt ny dato. Det var dronning Elisabeths oldefar, kong Edvard den 7., som skjønte at kongehuset måtte bli nærmere knyttet til folket, at de hadde et slags krav for å kunne ta del i seremoniene rundt de kongelige. Og at man derfor måtte invitere til disse store offentlige hendelsene der så mange som mulig skulle kunne komme og se hva som skjedde. For at også borgerne skulle føle at de hadde et eierskap i en institusjon som på denne tiden, altså da snakker vi århundreskiftet mellom 1800- og 1900-tallet, kanskje begynte å sette spørsmålstegn ved arvede privilegier, og der monarken hadde mistet mye av sin politiske makt. Da trengte man noe annet for å holde institusjonen levende, og dette var noe av det man bestemte seg for var betydningsfullt. Buckingham Palace forteller nå at blomsterkransen på kista til dronning Elisabeth er laget etter kongens befaling på en bærekraftig måte. At det er engelsk mose og det eikegreiene, det er rosmarin som betyr remembrance, altså at den minnes, det er myrtel som også var i brudebuketten til dronning Elisabeth, og det er hageros og georgin og pelargonium, så det ligger mye symbolikk i den blomsterkransen som ligger på kista. At Buckingham Palace var litt stort og øde nesten. De var vant til å bo i et mindre og kanskje mer hjemlig hus i Piccadilly. Og det er klart på et så voldsomt sted som det, så sitter tradisjonen i veggene.
Da Lord Ely, som han het, fikk jobben som hoffsjef på 80-tallet og skulle effektivisere noen av prosessene rundt på Buckingham Palace, så oppdaget han jo at det var stekepanner og laken i bruk som hadde vært i bruk siden Victoria-tiden. Det var rett og slett ikke et sted der man fornyet seg så svært ofte. Da kan vi jo også ta oss tid til å snakke litt grann om på hva måte dronning Elisabeth forma og endra det britiske kongehuset gjennom 70 år på trona. Vi snakket så vidt om det i begynnelsen av sendingen, at det er jo nesten en slags ironi i det at dronningen som satt så lenge på tronen, og som nærmest kom til å definere en æra, jo egentlig ikke skulle bli dronning i det hele tatt. Hun var datter av hertugen av York, som altså var den nest eldste sønnen av kong George den femte, og det var jo da hennes onkel som skulle bli konge, og som ble det veldig raskt. Kort periode satt han som kong Edvard den 8. før han abdiserte i 1936 for å gifte seg med Wallis Simpson. Det er derfor 1936 kalles året med tre konger, for det var da George den 5. som var konge da året begynte, da Edvard den 8. som var det i en relativt kort periode, han rakk jo ikke å bli kronet, og det var George den 6., Elisabeths far, som var konge da året gikk mot sin slutt. Og dette bidro nok både til at George den 6. og datteren hans, Elisabeth, ble litt forsiktige, konservative, pliktoppfyllende monarker, opptatt av at det ikke skulle være noen forstyrrelser eller brå bevegelser, fordi de kunne se hva det å ha for mye følelser eller for mye impulsivitet kunne, at det kunne ryste en institusjon, da, slik kong Edvard den 8.s abdikasjon hadde gjort. Så du kan si at det er i noe av dette at dronningens pliktfølelse, som mange har snakket om, hennes pålitelighet, altså tanken om at hun skulle, at man alltid skulle kunne lene seg på henne, at hun alltid skulle gjøre det folk forventet, at ingen skulle bli skuffet over sin monark, at det ble nok lagt fast gjennom den hendelsen. Og dronningen kunne jo også se førstehånds hvilken kraft som lå i monarkiet, for ikke så lenge etter at hennes far ble konge, så kom jo andre verdenskrig. Da ble hun og søsteren Margaret sendt i eksil til Windsor Castle, der de tilbrakte 5 år av sitt liv, mens foreldrene deres i stor grad var på Buckingham Palace, for å markere at de tok del i folkets lidelser og var der under blitzen. Og det var jo også et punkt der Buckingham Palace ble bombet i 1940. Det fikk jo Elisabeths mor, dronningmoren, til å si: «Jeg er glad for at vi ble bombet. Nå kan jeg se østkanten inn i øynene.» For det var jo østkanten i London som hadde blitt truffet hardest av blitzen. Så dette også med at du ser at det å være monark, det koster. Ikke sant? For Elisabeths far, han var jo svært redd, han røkte veldig mye, han fikk jo lungekreft etter hvert og døde i en alder av 56 år, altså svært ung. Og familien trodde jo at det var påkjenningen ved å være konge som hadde knuget ham ned, men det var jo også gjort med en overbevisning om at dette var det rett å gjøre, slik det hadde vært det under krigsårene, da den relativt ferske kongefamilien fikk en svært stor symbolsk betydning i folks øyne. Og du kan si at nettopp denne kjærligheten til faren preget nok også Elisabeth som monark. De var en veldig nært sammensveiset familie, mye mer enn hva som var vanlig for overklassefamilier på det tidspunktet. Og for henne, og ikke minst for hennes mor, som jo var enke, så var det viktig ikke å endre for mye, fordi det ville bli oppfattet som en indirekte kritikk av farens livsverk. Her er statuene av dronning Elisabeths foreldre, som står på siden av The Mall, hvis jeg ikke tar feil. Prosesjonen går forbi også der. En høytidsstund det også, når kista passerer statuen av foreldrene til dronning Elisabeth. Det er store folkemengder i Londons gater, og folk tar bilde, ser vi her, men gjennom dagen så følger også mange med på små og store skjermer over hele Storbritannia. Her er det applaus i det båra passerer. Det er ikke mulig å ikke legge merke til at hvor disiplinerte britene er, står i kø i timesvis.
og venter, og det ser rolig og behersket ut. Og når dronningen nå nærmer seg og skal fare forbi Buckingham Palace, så er det applaus som følger. Inger Merete, jeg må nesten spørre deg, som dronning I Storbritannia, blir det også pekt på at hun ensom, men hadde dronning Elisabeth noen nære venninner som hun kunne lene seg på, som hun kunne få støtte av? Hun hadde noen få nære venner. Hun hadde faktisk nesten flere mannlige venner enn kvinnelige. Og hun hadde ofte en god tone med litt sånn barske menn. Det var jo hennes ektemann, prins Philip, også i aller høyeste grad. Men du kan si at hele hennes sosiale liv var jo som resten av livet hennes I stor grad lagt opp for henne til dels lang tid I forveien. Hun snakket så vidt om dette selv I en dokumentar, denne veldig regimenterte siden av livet hennes. Hun visste hvor hun ville være om 2 måneder, hun visste hvor hun ville være om 1 år, hun visste I stor grad hvor hun ville være om 2 år, og at hun fant en slags trøst og ro I dette, men erkjente at dette nok hadde vært vanskelig å forholde seg til for yngre medlemmer av kongefamilien. Men noe vi også vet om dronning Elisabeth, det var at hun skilte veldig tydelig mellom det som var ute på scenen, så å si, og det som var bak kulissene. Altså, vi kan jo alle, tror jeg, se for oss bildet av dronningen ved seremonielle anledninger, der hun sto med den sorte håndvesken sin, med skoene, med hatten på, med dette rolige, liksom bestemte ansiktet, så liksom militærparader, så folkemengder foran seg. Men hun hadde også en privat side som var mye mer løssluppen. Hun var visst nok veldig god til etterliggende andre stemmer, og at Buckingham Palace var litt stort og øde nesten. De var vant til å bo I et mindre og kanskje mer hjemlig hus I Piccadilly. Og det klart på et så voldsomt sted som det, så sitter tradisjonen I veggene. Da Lord Ely, som han het, fikk jobben som hoffsjef på 80-tallet og skulle effektivisere noen av prosessene rundt på Buckingham Palace, så oppdaget han jo at det var stekepanner og laken I bruk som hadde vært I bruk siden Victoria-tiden. Her ser vi medlemmer av kongefamilien, nære familiemedlemmer som har mistet en mor, en bestemor, og så vi også oldebarna fulgte I bil her. Without end.